Buster! Hei på deg, Buster! Oh, wow, se på det! Du er i Ville Vesten! Og for en tøff cowboyhatt! Det må være sheriffen med skinnende gullstjerne. Og se, en lasso! Veldig bra, Buster. Nå er du en ekte cowboy. Der er Terry. Vipp på hatten, cowboy, og si hallo. Jeg tror ikke Terry ble veldig imponert. Se! Det er Bandit-buss. Og hva har han på ryggen? En sekk. Jeg tror han har ranet godtebutikken. For en skurk han er. Du må stoppe han, Buster. Fort, Buster. Han slipper unna. Etter ham. Du må våkne, sheriff. Det er en bandit i byen. De raser av gårde langs togsporet. Fortere, Buster. Bandit må ikke slippe unna. Oi, bandit hoppet foran Suki tog. Vent på at toget passerer, og hvor ble han da? Å nei, han dro den andre veien. Det var skurkete. Etter ham, Buster. Bandit prøver å riste av seg Buster blant kaktusene. Forsiktig, Buster. De er veldig spisse. Du tok ham nesten. Pass på! Gikk det bra, Buster? Å nei! Kaktusen har punktert dekket. Å nei, du klarer ikke ta ham med flatt dekk. Vent, så klart! Lassoen! Taua min, Buster! En, to, tre, go! Så bra! Du klarte det! Du fanget Bandit! Og der er sheriff Otis. Han er helt sikkert veldig takknemlig. Sånn, nå er Bandit i fengsel der han hører hjemme. Og se! Sheriff Buster! For en spennende drøm det var! Du er en tøffing, Buster!